Ja, kjære landsmøte. Mange mennesker opplever hverdagen som en balansegang. Det kan være økonomisk balansegang på kanten av fattigdom eller frykten for ikke å ha nok til det aller nødvendigste. Det kan være en helsemessig balansegang der du må utfordre dine egne fysiske eller mentale begrensninger for å delta i samfunnet. Og når du balanserer på slakk line, da trenger du et sikkerhetsnett. Og det har vært en viktig del av Senterpartiets prosjekt å få opp et finmasket sikkerhetsnett som fanger opp mennesker uansett hvor de bor og uansett hvilken bakgrunn de har. Det er jo i form av lokale velferdstjenester, arbeidsmiljølov og nærhet til beredskap, og også da de gode og levende lokalsamfunnene. Vi ser at de blå-blå med hjelp av Venstre og KrF prøver å klippe hull i sikkerhetsnettet. Det skal noe til før det rakner, men de gjør jammen så godt de kan. En viktig del av sikkerhetsnettet, det er å gjøre samfunnet tilgjengelig og attraktivt for alle. Blant annet da gjennom universell utforming, altså det som handler om å ikke bygge opp barrierer for de som har funksjonshemninger, om du sitter i rullestol eller er synshemma for eksempel, som enkelte kjenner til. Eller for så vidt en utforming som også er bra for folk som er eldre, eller folk med barnevogn og så videre. Dette er noe som kommer alle til gode. I dette programmet så foreslås det å sette opp en motsetning mellom universell utforming og det å oppnå rimeligere boliger. Jeg håper landsmøtet er med meg og Østfold på å få vekk en slik konstruert motsetning. For det første så håper jo jeg at Senterpartiet er for dette sikkerhetsnettet for personer med nedsatt funksjonsevne, også om det skulle koste noen kroner. For det andre så er det ingen motsetning mellom universell utforming og kostnadsbildet. Snarere er dette en investering som lønner seg både for den enkelte og for samfunnet. Så støtt endringsforslag 126, da vi går inn for rimeligere boliger, men ikke setter det opp mot et godt formål som universell utforming, og ikke la det bildet stå igjen etter dette landsmøtet, at man i iveren etter nye ideer og bedre løsninger, som andre har brent seg på før oss, satte eldre og funksjonshemmede til side for å kunne bygge billige boliger i distriktene. Det er ikke dette partiet verdig. Takk. Da er det nummer 122 Jarand Felland og nummer 125 Bjørn Sverre Sæberg Brikkeland gjør seg klar.